Jo. Da kjører du altså? Ja. Nei, jeg tok ikke mettingen din nå, for jeg trodde du sa 20 minutter jo. Ja. Ja, det er ikke gått 20 minutter nå, har det? Ja, gutta, vi møter på Mr. KTM Duke Fag. Det er en grunn til at han tråsykler, fordi Duke er shit. Neida. Og jeg vil bare ønske alle sammen velkommen tilbake til en ny motovlog. Uten bensin, som vanlig. Jeg vet ikke hvorfor, men jeg synes bensinen på sykkelen, eller liksom, jeg synes det er alt for liten tank. For å være ærlig, det skulle vært større tank på den sykkelen her også. Jeg synes YTTF-en hadde større tank, tror jeg. Jeg tror YTTF-en hadde større tank. Jeg er ikke helt sikker også, men jeg tror det. Men jo, velkommen tilbake alle sammen. Long time no see. Jeg lagde en video for litt siden. Eller for litt siden, det var ganske... Det er ikke så lenge siden. Og selvfølgelig klarte jeg fuck opp mikken, så jeg hørte ikke lyden når jeg snakket. Så da fikk jeg dessverre ikke lagt ut den videoen, og etter det så begynte det å snø igjen. Så ja, det var forklaringen på hvorfor det ikke har vært video ute på lenge nå. Og når det ikke snør, da omtrent regnet 2 dager i strekk nå, og jeg har akkurat lyst til å kjøre ut i regnet. Jeg har kjørt til skolen og sånn, men jeg foretrekker ikke å kjøre ut og motorlogge. For det første, liksom kamera, du får fullt av dritt på kamera, liksom linsa. Og for det andre, nei, vet du hva jeg tenkte på nå? Fuck, jeg kjørte feil vei. Jeg skulle ikke til den bensinstasjonen her. Oh my god. Ok, så da blir det litt lane filtering on fucking motovlog in Norway. Love you guys. Så se på den her. Ikke sant du ser den hvite stripa til høyre her. I stedet for han legger seg ut den gule til venstre, så man ikke kan kjøre forbi. Sånn teknisk sett kan man ikke kjøre forbi, men I be like, fuck the po-po. Så jo, jeg drev og snakket om noe. Jo, jeg vil ikke kjøre ut i regnet fordi det er kaldt. Det blir bare dårlig av det, liksom, du kan bli syk. Kamera, liksom, selve footagen da, liksom, det kamera filmer. Å, takk! I much appreciate it. Liksom, det er lett for å bli ødelagt da, fordi hvis det blir vann på linsa, så blir det jævlig dårlig footage, ikke sant? Så da... kom igjen. Ja. Faen, så jævlig mye biler det kommer nå. Skal jeg være litt sånn cray-cray og bare kjøre forbi... faen, det er kjærlig scary, liksom. Det er greit å lanesplitte, for å være ærlig, men jeg er litt sånn nervøs noen ganger, fordi jeg føler at bilen i det andre feltet er nærmere enn det de egentlig er. Så det blir litt sånn, åh shit, tør jeg gjøre det her? Tør jeg det? Men egentlig så litt sånn det er no stress å gjøre det, da er det sånn den store plassen. Ja, det er deilig å kjøre med visiret opp igjen og få litt luft i ansiktet også. Selv om jeg må si det er litt i det kaldeste laget nå også. Det er ikke det beste kjøreværet nå, for å si det sånn. Det kunne vært bedre. Liksom, det kunne vært mye bedre. I den sånn graden her nå, så er det liksom alt for kjølig også. Alt for kjølig. Liksom, tingene her som en gang sola, liksom det har vært sola da, så jeg ventet på en fyr, fordi jeg trodde han skulle komme hjem litt før, så jeg ventet på han, for jeg skulle hente noe støff opp på sånn. Jeg tenkte bare, ja, jeg venter med å lage motorvloggen til han kommer hjem, så kan jeg kjøre opp på han det samme. Men brått så kom han senere hjem, så jeg tenkte bare, ok, fuck it, jeg gir ikke vente noe mer, jeg bare stikker ut og kjører før det blir mørkt. Og... kom igjen... Og da tenkte jeg bare, la meg kjøre nå før det blir mørkt, før det blir for kaldt. Og jeg rakte ikke, sola gikk ned. Men, hva skal jeg si, sola har vært oppe. Det er jo et skritt bedre enn det vi er vant til. Vi er vant til å ikke se noe sol, så det er jo så å si mye bedre. Liksom... Kom igjen, er det ikke sånn? Det er deilig å høre lyden av sykkelen igjen, gutta. Det er så deilig å høre lyden igjen også. Det er så deilig å kjøre sykkelen igjen. Dere skulle bare visst hvor mye jeg nøt å sitte på den sykkelen og bare chille maks, liksom. Oh my god, nice to drive. Let's go, endelig er vi på bensinstasjonen. Vi kunne slite med å få oss ut herfra, men hvem bryr seg? Jeg skal bare ha litt bensin, og så skal jeg sikre det.
så deilig å bare chille på sykkelen i en long time no see. Ok, så jeg har kjørt litt sånn innimellom, fordi det har vært litt opphold noen ganger hvor det har regnet, så snøen har blitt borte, så har det vært plussgrader, og så plutselig så bare hopper det ned til minus igjen. Altså fucka, det bare hopper frem og tilbake. Og nå har det meldt minus igjen, så jeg håper ikke jeg fucker opp videoen denne gangen, fordi den her trenger jeg, hvis ikke så kommer det til å bli kanskje alt for lenge til neste video kommer ut. Liksom alt for lenge. Ok. På tide å fylle litt bensin her også. Ja, han med nice kjære kom han nå, ja. Ripp oss. Det er enten mikken eller så er det noe annet som stikker meg. Hva faen er det som stikker meg? Det er mikken også. Ok. Fuck det da. Det føles så trangt ut nå. Jeg vet ikke hvorfor. Hvorfor skal jeg gå sykkelen? Ok, la oss først sette inn kortet, altså, for å se at jeg leser kortet. Jeg må vite om jeg har penger på det. Og så kan jeg begynne å ta den her. Yes, jeg klarte det på første forsøk. Jeg husker sist gang jeg tok med det her i videoen. Jeg klarte ikke å ta den åpne denne gang. Ok. Ta kortet ditt. Kort ikke lest, ta ut kort. Hei, det sto godkjent, ta kortet ditt, jo. Sett inn kort. Er den fucka, eller? Ta kortet ditt. What the fuck? Er du særlig? Jeg trenger bensin nå. Der skjer det noe. Skal vi se hvor mye vi får på. Jeg tror ikke vi får mer enn 5 liter, også. Jo, 6. Nei. Vi får faen ikke mer enn 5 liter. Jeg ser greit så liten tank med sykkelen her. Jeg skal klare å pushe ned 6 liter, også. Shit, det er rundt over oss. Shit, ass. Damn, jeg sølte heftig, mann. Det var ikke meningen, jeg trykket litt hardt. Papir. For litt bensinvask. Bensin eller diesel eller noe sånt er jævlig bra for å få vekk møkk, eller sånn diesel, nei, olje og sånn. Hvis du har olje på felgene dine eller noe. Det funker heftig, altså. Avfall. Og så skal jeg ha med tanklokket mitt igjen. Jeg fikk på nesten 7 liter da. Ikke verst. Sånn. Sett inn nøkkelen igjen. Sjekk at mikken fortsatt sitter inn i hjelmen. Sjekk om kameraet står på, kanskje. Jeg tror vi gjør det også. Så ikke jeg feiler nå, så filmer jeg ikke. Ok, kameraet står på. Vi har med nøkkelen, vi har med kortet mitt, vi har med alt. Det står ikke noe kort inn her. Og jeg fryser på hendene, så det var så kaldt å ta til hansken. Og så skal vi sjekke om vi kommer oss tilbake ut på veien da. Det kan jo bli moro. Jeg vet egentlig ikke hvor jeg har tenkt å kjøre ennå heller, fordi jeg skal egentlig bare fylle bensin, men siden jeg tenkte jeg skulle lage videoen litt lenger, siden det er litt, eller ikke litt lenger, men litt lenger enn det her, siden vi ikke har lagt en video på lenge, så la oss se, vi klarer å kjøre ut her, gjør vi ikke det? Liksom, jeg har tatt med dere på de fleste stedene rundt her, liksom, vi kan kjøre sted hvor ikke jeg er vant til å kjøre, men det kan være ganske kjedelig å kjøre der da, vi kan prøve. Let's see what happens. Ok, la oss kjøre til høyre her. Ok, her har jeg nesten aldri vært ellers, så det kan det bli nytt for meg til og med. Ok, så... har jeg stoppet her? Bam, kjør. Jeg har egentlig ikke stoppet den her, det er jo svart parkering, men jeg er snill, ikke sant? Liksom, du vet på stedene hvor det ikke er litt sikker, hvor du heller bare stopper i stedet for å kjøre og krasje. Så, gutta. Jeg vil bare si... hva vil jeg si? Jeg vil bare si kjør forsiktig. Ok, så det er sikkert mange som begynner å ta syklene nå, hvis ikke de har tatt dem ut før da. Men i hvert fall er jeg med at det er mange folk som begynner å ta syklene nå, så... Jeg vil bare at dere skal være forsiktige når dere tar ut syklene. Ok, la oss bare bremse faen der. Han kommer jævlig fort, ok, kjør. Så jeg vil bare at folk skal være forsiktige, fordi du vet aldri... Og det kan være litt glatt noen steder enn det, jeg vet ikke. Liksom, det er mange steder hvor det er grus,
Men liksom når du bremser på grus eller kommer litt fort, så det jævlig lett for å skli oss. Så jeg vet egentlig ikke hvor den veien her tar oss, så vi burde kanskje... Hva skjer hvis vi tar det venstre her? Det er så kjedelig ut oss. La oss bare fortsette veien. Steinerskolen. Så liksom gutta, vær forsiktig når dere er ute og kjører, kjør safe. Dere må tenke på at bilistene har heller ikke sett motorsykler på lenge, så hvis de ser en motorsyklist, de tenker ikke like mye over det som hva de gjør på sommeren, såpass tidlig i hvert fall. Jeg har sett noen motorsykler ute, men det er ikke mange jeg har sett, for å si sånn. Jeg har sett et par. Jeg vet ærlig ikke hvor jeg kommer nå. La oss kjøre inn her. Det noen vei videre her? Shit, det ser ut som det er stopp. No, det ser ut som det er enda her. Nei, det går an å kjøre oppover her også. Eller, det stod... Nei, jeg tror det stod blindvann. Shit. Ingen kjøring gjennom her, eller... What? Ok, så... Jeg vil bare si at sist gang jeg sjekket, vi har folk kommet over 300 subs. Shit, hva faen kommer her? Ok, så... Jeg vet ikke hvor det kommer nå. 30 sånn, og la oss bare prøve å kjøre. Så sist gang jeg sjekket, vi hadde sånn 300 subs, så det er ganske nice. Vi fikk noen subs selv om vi ikke har lagt ut videoer, det er koselig. Og jeg vil bare vise en ny sub så at vi kommer til å legge ut videoer, at vi ikke har sluttet, eller at de subber til en kanal som ikke legger ut videoer lenger. Det kommer for at det blir lagt ut videoer. Det er bare at vi har liksom ikke hatt, som du ser her det farlig. Her det grus. Tenk å komme full fart her. Ok, hvem kommer full fart inn her, men tenk å komme ganske fort, og så bare trykker du på bakbremsen fordi du stresser litt, så sklir du. Så det skjer jævlig fort. Og han stittet på meg og bare, sexy GoPro, man. Shit. Ok, så liksom, tingen her, her ser dere, farlig. Ok, så det her stedet førte oss ikke noe, så vi må tilbake igjen på en. Så liksom, det handler om å kjøre safe, gutta, noe som det er jævlig mye, jeg tror i hvert fall, det er mye småveier hvor det er mye grus på veien, ikke sant? Se på den gutta her, den går du vinke, jeg lover da. Se nå, den går du vinke. Nei, han tittet bare, han kommer ikke å vinke. Jeg var sikkert vanskelig å vinke til kameraen, ass. Kom igjen da. Liksom, tingen her. Han titter han nå. Damn. Shit, altså, jeg vet ikke hvor jeg er. Jeg vet ikke hvordan jeg kommer tilbake til veien. Ok, vi bare følger den her. Ok, det ser bra ut. Liksom, retningssansen min ligger 0. Liksom, jeg kan gå inn et sted, snurre rundt en gang, og så kan jeg ikke huske hvor jeg kommer fra, liksom. Det er så jævlig. Holy shit. Så vi får håpe at været blir sånn som, kanskje ikke der nå, kanskje litt varmere, det hadde vært bedre, men jeg skal ikke klage på sånn der nå, vi får håpe at været blir sånn. Og fordi jeg har på meg en jævlig tynn jakke, så det er egentlig jævlig kaldt ut nå. Liksom, jeg synes det er litt for kaldt å kjøre nå. Eller, det er ikke for kaldt for å kjøre hvis jeg hadde hatt opplig klær, men jeg glemte jakka mi hjemme hos kompisen min, så jeg har bare en tynn jakke. Men jeg håper at hvis sola kommer frem litt mer, da hadde det vært mye bedre også. Jeg tror jeg har meldt minusgrader igjen, men ja, hva får jeg gjort med det liksom? Vi får bare håpe på det beste og bare satse på at det kommer været som er meldt. Vi får satse på at det kommer plussgrader eller noe. Og så får vi håpe på det beste. Liksom, jeg kan ikke trylle heller. Hadde jeg kunnet trylle, det hadde vært opp til meg. Det skulle vært 20 grader og sol hele vinteren liksom. Kunne jeg bare cruiset rundt på sykkelen hele vinteren, det hadde ikke gjort meg noe. Jeg kunne lett flyttet til et varmere land bare for å kjøre liksom hele året. Og fordi jeg koser meg når jeg sitter på sykkelen, og jeg liker å gjøre ting jeg koser meg med, ikke sant? Så jeg skulle gjerne sitte mer på sykkelen enn det jeg gjør, men på en måte, jeg prøver å sitte så mye på sykkelen som jeg kan, eller sitte på sykkelen veldig færlig, men jeg prøver å kjøre så mye sykkel som mulig, da. Fordi jeg liker å gjøre det. Du vil alltid prøve å få til mest mulig av det du liker, ikke sant? Så damn. Donkey. Woo! Let's go. Så gutta, jeg håper dere alle har hatt en bra start på nyåret. Alle sammen har fått gjort det de ønsker, fått seg det de ønsker i julegaver, og alle koste seg. Det blir litt sent da å si koste seg på julaften og sånn, men at alle har kost seg, og alle har hatt en bra start på året. Det er det jeg håper virkelig at alle har. Selvfølgelig, det er alltid noen som kanskje ikke har fått en bra start på året, men jeg håper at det kan på en måte bli bedre, siden du kan jo forbedre. Det er lenge igjen av året. Og kanskje noen har skaffet seg noen nyttårsforsett eller noe. Jeg vet ikke, brått. Kanskje noen skal begynne å spise sunnere, kanskje noen skal kjøre mer moped.
Kanskje noen skal, jeg vet ikke, det er mange muligheter. Det spørs hvem person du er. Bli bedre i fotball, bli bedre å kjøre svinger med sykkel. Kanskje bli bedre å dra på bakhjulet, for all del, hvem vet. Men jeg håper i hvert fall at det året her kommer til å bli bra, gutta. Og som sagt, vi kommer til å legge ut en del videoer. Vi kommer til å legge ut... Vi skal prøve, hvis så lenge veien er tørr, eller tørr, han kan være våt, men så lenge det ikke er snø og isete, så skal vi prøve å legge ut videoer 3 ganger i uka. Selvfølgelig, vi har litt skole og litt andre ting vi kan holde på med. Jeg driver med litt streaming, litt YouTube, eller YouTube, hva faen, det her er YouTube min. Men jeg driver med litt streaming ved siden, altså. Jeg skal prøve å få lagt ut 3 videoer i uka, minimum. Noen ganger kommer det kanskje til å bli 2, liksom. Det kan ikke bli for mye videoer heller, føler jeg, fordi det tar litt tid å liksom edite dette på, prøve å få det å se bra ut. Litt sånn, så jeg satser på i hvert fall 2-3 videoer i uka, så lenge været er bra da. Hvis det er en uke med regn, jeg kommer ikke til å legge ut video denne uka, for å si det sånn. Selvfølgelig kanskje vi finner ut noe annet, at vi kan legge ut noe annet, men jeg kommer ikke til å legge ut motorvlogg at jeg kjører rundt på sykkelen hvis det regner. Så hva skal jeg gjøre? Ja, så hvis det regner, ikke forvent motorvlogg skal ta. Men det kan jo være, det er en mulighet hvis det regner litt grann, liksom. Det er forskjellen her. Om det regner litt grann, jeg bryr meg ikke. Om det pøsregner, jeg bryr meg. Jeg kjører ikke ut i pøsregn også, bare for å kjøre. Da venter jeg heller til at det blir fint vær, så kan jeg lage en ordentlig fin motorvlogg for dere. Så gutta, jeg håper dere likte den nye videoen. Jeg håper dere likte videoen. Og jeg setter stor pris på alle som legger igjen en kommentar. Det er superhyggelig at vi får tilbake kommentarer om superbra video eller noe. Eller bare en kommentar om, kanskje kan dere sier liksom, jeg vil se det i neste video, eller ja, et eller annet. En kommentar er hyggelig uansett. Så lenge det ikke er noe helt out of tema liksom, bare sånn helt random. Det er ikke så, jeg bryr meg ikke så mye om de kommentarene. Og alle som legger igjen en like, og jeg setter stor pris på det. Og alle som subber også, jeg setter kjempestor pris på det. Så jeg håper dere likte videoen. Legg gjerne igjen en kommentar om hva dere syns. Legg også gjerne igjen en like hvis dere likte videoen, og subscribe hvis dere vil se flere videoer. Baby, det er 60, det er 70 her. Kom igjen da. 70. Den forsboksen her tar ikke bildet av deg 60 hvis du tror det. Få farten opp til 70, det var på tide også. Fader, oss folk kan ikke kjøre eller. Liksom det er det her jeg mener, sjekk den her. Sjekk så mye grus. Sjekk så farlig. Ja, dødsfelle jo. Corre.